And we still don't know who's gonna win. Yeah, we really don't know that. Really don't know that. Da, jeg gjør meg nå klar. This guy will know. For jeg skal nå løpe fem etasjer ned og ned på scenen for å gjøre for dere TV-serie et intervju da med Alexander Rybak. Og da må jeg kanskje bare avsløre her og nå at jeg har sittet i gullkjole hele tiden og håpet på gull. Og jeg har blitt litt inspirert av kvinnene jeg har sett her i Russland. De er veldig feminine, så jeg er jo egentlig en ganske flatbrystet pike. Så hvis jeg nå tar igjen gullskoene, så kan jeg avsløre, det vil dere sikkert se på scenen også, for å gjøre meg litt fristen og yppig, så har jeg altså en hvit tennissokk i hver del av BH-en for å få litt størrelse på adamseplene mine, som det heter på godt norsk. Ja, og det har hjulpet det på. Vi fikk Norge. Stian gir altså 8 poeng til Danmark. Vi gir 10 til Aserbajdsjan. Og hvem er det da Norge gir? Se så søt han er. Også stolt og fin i bunaden.